Hvitklokke er det innerste. Innerste. Ja. Mystiske bygning 7. Hei, Tom. Hei. Tenkte jeg bare skulle si hallo. Ja, hyggelig. Han er fra Tønsberg som meg, så vi... Jeg er veldig glad for å få Ida inn som både... Altså, jeg har frisk pust inn i... Og riktig by og riktig ja. By. Riktig by og ja, helt klart. Ja, så veldig bra. Ja. Ja. Yes. Hvor er vi på vei nå? Nå er vi på vei inn på bygning 7. Jaha. Her som feltpresskorpset. Sammen med feltprester og imam og mangfold i praksis. Altså, du er jo filosof. Ja. Hvordan reagerer folk i Forsvaret på det? Det er jo en veldig tradisjonsbundet organisasjon, dette. Mm. Min opplevelse er at Forsvaret er ganske godt kjent med filosofer og filosofi. Men at de nå har en slags feltfilosof, da. Det tenker jeg er også bra, for det betyr at jeg kan, da er jeg jo der, der de er, i felt. Her har vi min gode kollega, feltimann Nas. Begge dere to kommer jo fra sivile, altså bare rett inn i Forsvaret og til en sånn 8 uker befalsutdanning eller altså militærutdanning. Hvordan har det vært? Ja, veldig spennende. Det hadde jo sikkert utfordringer, det må vi si. Ja, det er jo soldater vi er her for, og at vi også er kjent på kroppen. Hvordan det er å lengte hjem og bo på den kaserna opp revelje klokka 6. Pussing av støvler og beret og eksersis. Og, altså, ja. Så vi vet også litt. Vi har også kjent at dette er gøy, og det er tøft, og det er krevende. Det er jo sånn at det er ved krise og krig at behovet for vår tjeneste blir tydeligere. Ved ulykker, ved dødsfall, i krig. Det er der behovet for støtte og reorientering trer frem. Det er der sjefene trenger støtte og råd. Det er der vi trenger å samles for å sørge, for å skape mening i det tilsynelatende meningsløse. Og det tror jeg at det er behov for. Også i et sekularisert Norge.